Reise hele jorda rundt på dyre restauranter. Ganger! Det gamle krøderen ligger så blank. Det var så varm i hjerterota. Jo! Kjeften, du! Du var så fin! Obegitt liv. Det gjenger nå ut. Og ned åt stranden. Det gir deg. Og dupe krauden blinka blå. Så god Birgit. Fy faen. Inn i augen. Det er nørd når du nørder den sangen her. Ja. Oh, Birgit. Hun hadde sagt. Fy faen. Det er råkatt av denne. Og du springa. Og hadde hår. Mentos pakka. Han tok gult. Hun var så rød. Right there on. Og fin i sjako. Hun var så fin. Hun blir gitt liv.